Tato. Dostanu? Nu brukar ha tastet eller valt ett ord. Ett ord ska vi plocka ut de fyra mest sannsynliga efterföljande vi definierar detta som O brukt etter innen de tre siste dager. Vi sa litt om det også i sted. Ellers ordene med høyest frekvens. Så det er greit. Så hvis et ord er brukt innen tre dager, så gir vi det høy prioritet. Ellers er det frekvensen som vi satser på. Akkurat det, egentlig hvis jeg skulle lage det her helt proft, så vil jeg, der det står fire, så vil jeg skrive antall forslag. Maks forslag. For eksempel fire. Slik at vi kan endre på det her uten at vi må endre i programmet. Så jeg gjør det litt mer generelt. Maks forslag. Jeg vil ikke ha noe redigere en gang her. Så da har vi definert, vi lager det som konstanter i programmet, som vi kan endre hvis vi vil. Ulempen med å ha det konstanter, er at du må endre koden hvis brukeren ønsker det som går fra 3 til 4. Men i og med at vi lager det i egne tekstbokser, så må vi likevel endre koden om vi skal gå fra 3 til 4. Altså alternativet er å putte din inn i fil, for da kan brukeren endre det som han vil. Så det er en mulighet. Men vi putter det i programmet her. Det var sannsynlig, skal vi se, vi kan putte noen heading 1 på den. Heading 1, mål, heading 2, heading 2, liste, så vi får litt mer struktur på det her. Det var også heading 2, sannsynlig etterfølgende O, heading 2, ja. Yeah. Men sannsynlige ord under inntesting er litt mer komplisert. Ok, hva er problemstillingen her? Hvorfor skriver jeg uten blanke her? For hvis han skriver en blank, så har han definert et nytt ord. Og så hva hvis det skriver punktum, komma og så videre? Mokka. Det har han. Hvis han skriver til skilletegn, så er det alt greit. Da er han ferdig med ordet sitt. Uansett om det står X eller Y eller Z, eller finnes i ordlisten eller ikke. Det er brukerens sak.
Men under inntasting, vi er altså i et ord. Så, ja, vi er inne i et ord. Hva skal vi hvilke forslag skal vi presentere her? Nå. Vel, en problemstilling er høyest frekvens. En annen problemstilling er lik start. For eksempel G og kod. Så er det samme bokstav. For her slår vi på G. Slå på G-en der. Der. Og her er det O-en. Der. Så slå på O-en i G. Der. Så denne må jo prioriteres høyere enn denne. Så hvis vi har mer enn nok når vi skriver G, eller skriver HO, hvis vi har mange gode forslag på HO, så presenterer vi de. Men finner vi ingen gode forslag på HO, så presenterer vi god. Vi kunne for eksempel skrive, vær helt sikker her da, hvis vi skriver XO, som brukeren sannsynligvis ikke vil skrive på norsk, så har vi fått en feilstaving sannsynligvis, og der er den der O-en vi slår på. Så det er en viss likhet. Det er klart, hvis neste bokstav brukeren skriver er god, sant? Og enda mer, hvis han skriver XOD, så er det selvfølgelig også likere enn god. Da er vi enda gladere at jeg er ganske sikker på at vi har funnet det riktige ordet. Når vi er inne i et ord, så har vi litt tøffere problemstilling. Vi har ikke bare frekvens som prioritet, men hvis de første bokstavene er like, må de ha høyere prioritet enn når de liket inni. Men med det eksempelet mitt på X, så er det ingen ord på X i vår ordliste sannsynlig nok. Og da vet vi at det er sannsynligvis en feiltrykk, og så kan vi begynne å se på hva det er. Og det er klart, i prinsippet, I og K ligger ved siden av hverandre på tastaturet. Alternativt, eller i tillegg, på erfaringer. Godt eksempel på det jeg mener, erfaringer med brukernes feilstastninger fra før. Feil, typisk en feil som jeg av og til gjør, bytte om R og A, brukerens
Altså, vi kunne registrere alle feilstavinger som en bruker gjør. Hvis han veldig ofte skriver XOD i stedet for god, så kan vi veldig tidlig foreslå god når han begynner å skrive noe på X. Men det gidder ikke vi. Dette skal vi ikke implementere. I første omgang. Ja. Hurtiglager, bruker hurtiglager. Det snakket vi litt om. Det er viktig det er helt åpenbart, sant? At vi vil ha et real-time-system her. Vi vil ikke forstående komme opp lenge etter du har skrevet. De må komme opp mens du skriver. Det betyr at det er liten tid til å finne fram til og initialisere forslagsboksene. Vi vil derfor legge ordlisten i hurtiglager. Og listen ned, kan vi si, så vi har egentlig to lister. De vil også oppdateres. Og skrives tilbake etter til disk etterpå. Da risikerer vi at strømmen går midtveis, så mister vi de oppdateringene. Men det betyr jo ingenting, det er bare statistikk. Men vi regner med at når brukeren avslutter programmet, så legger vi tilbake en oppdatert ordliste med de nye ordene og de nye frekvensene som da har skjedd. Er det andre ting som vi har oversett? Vi har altså nå en idé om hva programmet skal gjøre. Vi har ordliste definert, sånn idé. Vi vet vi har etterfølget nå. Det kan hende vi vil endre det her hvis vi senere, når vi begynner å programmere, oppdager at vi har valgt noe som er uhensynmessig. Oi. Jeg vil bare ta en runde til på det med to ordlister. Jeg mener ikke kriteriene for hvilke ord som skal foregås. Jeg bare mener det at alle ord etterfølger noe annet. Det er bare det første ordet i meldingen som ikke etterfølger et annet ord, egentlig. Og det etterfølger på en måte ingenting, sånn at alle ord kommer jo etter noe annet. Sånn at, ja. La oss diskutere det. Jeg ser vi har begynt å selge julebrus i butikken, så vi kan ta et juleeksempel. God jul alle sammen. Eller god jul til dere alle, eller? Vi kan ikke skrive det. Det er det vi skriver. God jul til dere alle. Jul kommer etter god. Til kommer etter jul. Dere kommer etter til. Alle kommer etter dere. Punktum kommer etter alle. Sånn er det, tenker jeg. Hvis du skrev denne her meldingen i går, så bør du, når du begynner å skrive G i din SMS eller hva du skriver, skriver G, så kommer god opp. Som et eksempel her. Hvis du da skriver god eller velger den,
god, så blir det satt inn god blank. Da vil neste forslag være jul, for det kommer etter god. Og trykker du på den, jul, blank, og hva er neste ord? Til, og så videre. Så du kan lage hele den meldingen bare med skriv en G først, og så klikker du her nede. Det er selvfølgelig fordi du skriver noe om igjen du skrev før. Og det, ideen vår er jo det at når vi baserer oss på sms'er, så går det litt i det samme mønstret hele tiden. Dette er ikke, klart hvis du skulle gjøre det her i Word, så vil det ha ingen hensikt, fordi at du skriver helt forskjellige ting. Men altså, sms'er blir jo ofte litt stereotype. Det er begrenset ordforråd, og det er ofte i samme situasjoner, sant? Gratulerer med dagen. Ok, skriver du G, det er et godt forslag, men gratulerer kanskje et annet forslag. Og velger du gratulerer, så foreslår vi med, og velger du med, så foreslår vi dagen, og så bygger du opp setningen på den måten. Altså må vi ha etter to og to ord. Ja. Og det jeg mener er at allerede før du har begynt å skrive det, så kom det fire forslag. Da trenger bare en liste. Du kan ikke, nei. For det, hvis jeg skriver G, hva vil du ha med dine fire forslag være? Vil det være? Samme som her. Da er det første ordet ditt ingenting, så er det altså, da vil altså nå, i en sms så er det bare ett ord som etterfører, som ikke har noe ord foran seg. Sånn at, ikke sant? Det er på det første ordet, kommer etter ingenting, alle andre ord kommer etter et annet ord. Ja, men det første ordet trigger den sekvensen du er inne i da. Ja, da er det noe, altså hvis ingenting, så er dette de fire mest sannsynlige ordene. Deretter så vil alle andre ord følge. Ok, ja, hvis det er ingenting, ja. Da, ja, nå, skal jeg se hva telefonen gjør da, jeg tok den med. Ja, jeg tror min ikke har noen forslag for etter jeg har forslag. Nei, altså. Men poenget er uansett at det er den etterfølgende ordlisten som er den egentlig hovedordlisten, for at alle ordene følger etter et annet ord. Jo, tusen hei hva er de tre forslagene den min kom opp med da. Det må være basert på en ikke min frekvens. Jeg beskriver aldri tusen. Hei kan jeg finne på å skrive i. Så det er sikkert basert på en norsk frekvens da. Jeg kan på flere ord. Hilsen, takk, hvordan, ser, god, ha. Hilsen er jo et tåpelig ord å begynne en sms med. Men det er sikkert basert på at det forekommer inn i sms'en. Så der har vi et eksempel på at denne her Samsungen ikke helt er fornuftig med hensyn på frekvens. Hilsen er et ord som forekommer ofte, men aldri forekommer i begynnelsen av en sms, sannsynligvis. Så derfor så er det tåpelig å foreslå det. Men igjen, de har også begrenset sin implementasjon, akkurat som vi har begrenset vår. Bare i det eksempelet på tabla, så er det bare det første ordet som henviser til ordlista, og alle de andre fire henviser til etterfølgende ord. Vent litt, altså det du sier er at det første ordet, jo, men husk på at det er mange, altså først er vi inne i G, skriver vi en G, og det kan være god og gratulere og grattis og hva som helst, men det finner vi da i den første ordlista som du har nevnt, ja, nettopp. Og så velger vi, så det nå blir stående god her. Da er, har vi masse alternativer nedover her, altså Samsung har jo mange, men jeg skriver bare da jul, morgen, dag, og så videre, er de forslagene. Og de henviser til etterfølgende ordlista? Ja, eller ja, nettopp. Da går jeg inn i etterfølgende ordlisten, søker ut alle ord som begynner på god, finner ut hvilken ord som kommer etter god, finner ut at det er jul, morgen, dag, og presenterer de med høy sekvens. Og den logikken gjentar seg for hvert ord etterpå der, ikke sant, i meningen, gjennom hele meningen? Ja, du gjør på samme måte hvert nye ord, men du må ha en liste over de ordene som kommer etter. Ja, jeg tenkte at du trenger bare den listen, men de som kommer etter. Tenk du, men mener at du har en liste som sier etter god kommer jul etter? Ja, jul kommer etter god, og hvis alle ordene kommer etter et annet ord, så blir alltid den logikken rundt hvilket ord skrev jeg i stad, så
som er mest sannsynlig spiller. Ja, nå føler jeg ikke det helt. Altså, alle ord... Kommer etter et annet ord. Ja, men du, riktig, men vi må vite hva som ordet kommer etter. Og det er det vi gjør i etterfølgende listen. Jeg vet at god og jul og morgen er ord. De har jo ordlisten min. Men jeg vet ikke hva som rekkefølge de har i forhold til hverandre. Sånn? Men jeg går inn i etterfølgelisten med god, så vet jeg at jul, morgen, hurra, bla bla bla, det er ord som kommer etter god med forskjellig frekvens. Men husk på at det kan være andre, mange, jeg kunne selvfølgelig lage hele setningen, god jul til dere alle, og så foreslå den. Men det ville vært litt, og, altså så stereotype er vi ikke, sant? Ok, men vi gjør det sånn som ja. Jeg er redd for at det er det eneste måten å gjøre det på. Så det vi ser nå, at nå begynner vi å få peiling på hva vi skal løse denne oppgaven. Vi ser jo at vi har noen problem ikke med å foreslå etterfølge nå. Det er jo skitenkelt, for da går vi inn i denne listen, etterfølgelisten. Her er ordet mitt, god. Hva som ord kommer etter? Jo, morgen, jul, dag, og så videre. Og så har de forskjellige frekvenser, og så finner vi de fire med høyest frekvens. Hva skal vi finne de fire med høyest frekvens? Vi kan sortere. Men hva om ikke vi husker hva vi skulle sortere? Og den listen her endrer seg jo hele tiden, for etter hvert han skriver, så vil frekvensen endre seg, sant? Det er en billig måte å gjøre det på. Så det kan vi ta en sånn liten sånn, nå er vi nede i implementasjonen, sånn. Problem. Finne de, vi bruker fire igjen, ordene, i etterfølgerlisten. Til et ord, altså da er sortert ut på god, som har høyest frekvens. Og helt åpenbart, en løsning er sortering. Plukk ut 1 til 4. En annen måte å gjøre det på her, det er 2. Gå gjennom 4 ganger. Plukk ut den som har høyest frekvens. Hva kan vi unngå å plukke den ut en gang til? Jo, vi kan for eksempel sette den til 0, eller sette en annen variabel til 0, eller gi en boolean beskjed at den er allerede plukket ut. Så vi bare looper gjennom 4 ganger, og hver gang plukker vi ut den som er høyest til nå. Slipper vi å sortere. Sannsynligvis er det kjappere enn å sortere. For det er sortering, hvis vi bruker veldig dum sortering, hvis vi har n tall, da er n i annen. Såkalt boblesort. Så har du 10 tall, har du 100 gjennomganger. 1000 tall, 1 million gjennomganger. En god sortering er n ganger log n. Log til 100 er, hva er det som er ganget med seg selv, så blir 100? Nei, det er 2, for det er et tittalssystem her. Så hvis du har 100 tall, så blir det n ganger 2. Så den er god. Kvikksort gjør det på den måten. Når vi går gjennom 4 ganger for å plukke ut, da er det 4n som er tiden vi bruker. Det er forresten log 2 til n her, det er ikke log 10. Og log 2 til 100, det er 2 oppbøyd i 5 er 32, 2 oppi 6, 64, 2 er 7, så den vil være n ganger 7 da, den beste sorteringen. Ikke så god som den. Så det pøser gjennom 4 ganger går an. Vi kan også pøse gjennom 1 gang og lage 4 høyeste variabler, men da blir det litt mer kode. Så jeg tror vi bare gjør på en måte, vi går gjennom 4 ganger, og så setter vi en boolean ferdig. Så den er satt til false først, og så sier vi at vi er ferdig med den, og så finner vi den høyeste til hvert tid. Dette har vi gjort før, det er også fordelen. Det er dette mønster som vi, om vi ikke har det i hodet, så er det i hvert fall på papiret. Finne høyeste tall. Vi må bare passe på å ikke plukke samme tall hver gang, men det kan vi gjøre på mange måter.
Så da har vi løst det problemet. Så sånn som jeg ser, implementasjonsmessig, er dette en grei sak. Bortsett fra, jeg har et lite problem. Jeg har skrevet G. Og i ordlisten står det god. Gratulerer. Gratis. Og så videre. Ok, hvis jeg skriver G. Det er greit. Da er det plukk ut. Plukk ut de fire med høyest frekvens som starter med en G. Sånn? Det vil være alle disse ordene her. Og så må vi tenke på det her med siste dag og sånne ting. Det tar vi i tillegg. Vi har ikke bare høyest frekvens, men hvis den er brukt de siste tre dager, så gir vi den en ekstra piff. Det er greit. Men, hvis jeg skriver GO da, hva gjør vi da? Jo, på samme måte, vi plukker ut de ordene som starter på GO, som har høyest frekvens. Det er greit. Men, problemet blir, hvis jeg skriver XO. Igjen, må vi si, hvis jeg bare skriver X, ta den først. Plukk ut alle ord som begynner med X. Det er ingen i vår ordliste, greit, vi har ingen forslag. XO, vi er jo begynner å mistenke brukeren på gale veier, men vi vet ikke enda. XO, det er ingen ord som begynner på XO. Vi kan gi null forslag, men det er jo litt dumt, for nå tenker vi kanskje brukeren har skrevet feil. Altså vil vi ha alle O som har O som andre bokstav. Hvis jeg nå skriver XOD, så vil vi ha alle O som har OD, O som bokstav 2 og D som bokstav 3. Og det er kanskje den viktigste funksjonen her. Det er jo kanskje ikke det at det er av og til artig med effektivitet, men det er bare når du skriver nesten samme melding om igjen. Men det er at han tar feilstaving, at du kan egentlig gi blaffen at du begynte med en X. For du vet at etter hvert så foreslår han god, og da trykker du på god, for det var det du mente. Eller gratulerer, eller et eller annet på god. Men det skal vi takle også. Da, ja. Jeg tror jeg skal heller vise koden i morgen, for jeg har laget en liten sånn skisse til det programmet her da. Den virker sånn noenlunde, men jeg har litt problem med at disse tekstboksene i Access ikke fungerer akkurat som jeg vil. Det nevnte jeg siste år, på mandag, at vi har litt problem med det. For tekstboksene i Access er et høynivåbegrep som skal gjøre det enkelt for oss å lage tekstbokser. Og i 99% av tilfellet så får vi akkurat det vi trenger. Men så er det 1% av tilfellet som vi snakker om her, så ønsker vi egentlig nærmere kontroll, mer styring enn det den gir oss i utgangspunktet. Så da har vi kommet til den rare situasjonen at det er mer tungvint å bruke et høynivåbegrep som tekstboks enn å bruke et helt primitivt begrep der vi bare tar inn et eller annet tegn og returnerer det tilbake som vi vil. Men jeg kan få det til. Det eneste problemet jeg har er den Z-fokus. For hvis jeg har skrevet et nå har brukeren trykket på god her nede. God er lagt inn her, med en blank etterpå. Hvis jeg setter fokus på det feltet, for nå har jeg lyst til han skal skrive videre, så blir de her markert. Hvis han skriver en bokstav til, så blir alt slettet. For da erstatter den nye bokstaven det som står her. Så det jeg gjør da, jeg legger inn god og en blank, men da må han klikke her for å få lov å sette. Og det er helt sikkert en måte å få lagt inn det klikket i tekstboksen på, uten sett fokus, men det har ikke jeg giddet å undersøke nærmere. Det vil si, jeg fant ikke en god løsning på det. Så vi klarer ikke å lage en 100% løsning, men vi skal lage en nesten løsning. Så programmet vårt, når du loader dette skjemaet, så leser vi inn hele ordlisten. Vi har den i et grei. Og hver gang han skriver noe, så sjekker vi med
harddisken i reiet vårt. Den er usortert, den kunne vært sortert, da kunne vi søkt fortere. Men i og med at vi pøser bare igjen listen i full fart, så er det ikke mye arbeid. Det er. Og det er vi harddisken er tross alt begrensede. Vi må finne en god måte å gjøre det der med bokstaver på. Og så er det en ting til. Det glemte jeg å si. La oss si at si at du skriver en G. G, og så skriver du en O. Ok, vi har god som ett O som passer. Og så har vi H-O-D-E. Sant. La oss si at vi har bare de to ordene i ordlisten. Gjør det veldig enkelt. Da vil jeg foreslå her sms'en. Her er forslagene våre. Jo, da vil jeg legge en god som et forslag. Og i stedet for ingenting her, så er det lagt inn hodet her, for det kunne være det han skrev. Men den må prioriteres, for det er mest sannsynlig den. Og vi vil prioritere fra venstre mot høyre. Det mest hyppige vil vi ha her til venstre. Samsungen min legger det mest hyppige midt på, men vi legger det til venstre. Så både god og hode kan være kandidater til god, men den er mest sannsynlig. Så vi må på en måte prioritere den, men det skal vi få til. Vi sier at hvis de første bokstavene like, så får du en høy prioritet. Og så kan dere si, men vi har jo aldri frekvensprioritering. Ja, men vi ganger den med frekvensen. Så derfor vil vi få i prioritet de ordene. Hvis det også har lav frekvens, så kan det hende at du likevel får et annet ord hodet først. Hodet er mye høyere frekvens enn god. Eller så kan du gjøre det på en annen måte. Hvis du mener at de første bokstavene er veldig viktige, så kan du si god har en frekvens på 2, og hodet en frekvens på 5. Da kan du si, siden den er først, så gir vi den 1000 poeng ekstra, pluss 2 frekvensen. Den her er ikke først, for hodet er feil. Den får ikke de 1000 poengene, den får bare 5 poeng. Den er større enn den. Så vi kan prioritere sånn, når vi har to faktorer som vi skal prioritere på, så kan vi gi litt ekstra poeng. Og det samme kan vi gjøre med, hvis du nettopp har brukt et ord, altså innenfor de 3 dagene eller hva som helst. Vi kan til og med gjøre sånn, hvis du brukte det i dag eller går, så får du høyere prioritering enn når du brukte det på 3 dager siden. Men vi kan også ta hensyn til frekvensen. Bare med å lage en sånn indeks med gange ut. Så kan vi si, hvis du har brukt det i dag, så får du 1000 poeng. Har du brukt det de siste 2 dager, så får du 500 poeng. De siste 3 dager, så får du 1000 delt på 3, 300 poeng. De siste 10 dager, så får du 100 poeng ekstra i forhold til frekvensen. Men det vil si at et veldig hyppig ord kan på en måte komme foran et ord du brukte i går, hvis det har høy frekvens. Det er mulig at 1000 er litt mye. Kanskje vi kan gi de 10 eller 100 eller et eller annet sånt. Og så er problemet at frekvensen vil jo øke etter hvert som programmet blir brukt. Så kanskje skal vi gi de en, finne ut at hva gjennomsnitt frekvens er. Si det er 20. At alle ord er brukt i snitt 20 ganger. Da kan vi gi kanskje 20 poeng ekstra for hver dag. Et eller annet sånt for de dagene. For ellers kan det hende at hvis vi finner ut at 1000 er for mye, vi gir de 100 poeng ekstra. Men etter 2 år, så er 100 ingenting i forhold til den frekvensen på de andre ordene. Så vi må på en måte lage en sånn indeks for å prioritere. Men nå snakker vi egentlig tuning av programmet. Men vi må tenke på at programmet skal virke første dag, og så skal det virke neste uke, og så skal det virke om 10 år. Så vi må tenke litt sånn fremover. En annen måte har selvfølgelig vært nullstilt frekvenser etter hvert. Sånn at vi sier, ok, hva du gjorde, det kan jo hende du kjøpte telefonen av en annen, sant? Et eller annet sånt. Så vi kan si at etter en tid så kan vi nullstille alle frekvenser, men da må vi ha datoene, og det er litt problematisk. Så vi velger å gjøre det sånn som vi gjør til nå, vi bare teller frekvenser. For etter 10 år vil det være høye frekvenser på enkelt. Og så gir vi en prioritering på de siste dagene. Kanskje basert på en gjennomsnittsfrekvens ville vært fornuftig. Og den gjennomsnittsfrekvensen kan vi jo beregne når vi leser inn ordlisten. Så, men igjen, tuning, og vi kan selvfølgelig da alltid bygge på nye finesser på programmet. Men da, hvis det ikke er flere spørsmål, så programmerer vi det her i morgen. Jeg skal gå gjennom et program jeg allerede har laget. Men det som er
hovedpoenget med det vi har gjort i dag, er at når oppgaven virker litt uoverkommelig, når du ikke med en gang kan si «Åja, men det her er jo det samme mønster vi har hatt før», sånn som disse platene vi holdt på med i går, det var jo det samme vi har gjort før i noen bokprogram eller andre ting, så da har du et mønster som jeg bare setter ned og programmerer. Men her møter vi noe nytt. Og da er den analysen først på tavlen, og helst flere personer, for da ser man det fra flere sider, så skriver vi ned denne spesifikasjonen, eller det vi kaller en behovsanalyse, da det er viktig å få frem målsettingen. Så legger vi den til siden, ofte litt lurt, og det går litt en dag eller to, ser vi på den på nytt igjen, diskuterer den, skriver inn noen nye ting vi har funnet på, tenker litt på implementasjon, kan vi klare oss med disse tekstboksen i aksesser, trenger vi noe nytt? Og så setter vi oss ned og programmerer. Og da blir vi opptatt at det vi programmerer, får vi også det vi vil ha. Og selvfølgelig, hvis vi har brukere med her, så vil vi diskutere underveis med brukerne. Yes, da fortsetter vi i morgen 12:15, ikke det? Jo. Er det 12:15? Ja, det er det. Da saver jeg den.